Hallo, Elle Kari. Nei, men hei, Ingeborg, du på plass i huset ditt. Faktisk så er jeg der. I dag er jeg veldig opppisset, for vi har jo med vår aller første gjest. Ja! Ronald Erlend Elias. Hello, hello. Hjertelig velkommen, Erlend Elias, for en drøm. Ja, takk for at jeg fikk lov å komme og være gjest. Det synes jeg er veldig, veldig fint. Du vet jo at du har jo vært en gjengangsfyr i alle våre podder. Vi har jo snakket om deg veldig mye. Ja, Erlend Elias er gjenganger sammen med kongefamilien. Ja, ja. Det er en naturlig link. Så derfor er det veldig stas at du er den første gjesten. Ja. Og så kommer jeg hit uten sminke. Ja, men jeg visste ikke at dere, det blir jo YouTube også. Jeg tenkte ikke på det, vet du. Ja, du er så vakker uten sminke. Du er så pen. Jeg sa jo det i sted. Dette er første gang jeg ser deg uten sminke, og du er så nydelig. Du er den mannlige utgaven av Isabella Martinsen på TV2 været. Ja, faktisk. Ja, dere ligner veldig. Det kan jo hende det har skjedd noe der oppe. Vi er ikke så langt fra for denne. Nei. Vi er Tromsø, og du er Narvik. Ja, ja, så det er jo liksom veldig nært. Så kan det hende at for oss søringer er nord, same, same. Ja, ja, ja. Same, same. Og så har jo vi en veldig, veldig god venninne, Barbro Fagerbakk, som har gått på skole med deg. Og vet du hva? Jeg ble så sjokkert når vi gikk i tredje videregående. For da hadde hun kjøpt, hun var jo en fyr da, som mye eldre. Han Thomas. Ja, jeg husker ikke navnet. Han Thomas. I hvert fall, når vi andre drev planla av russetiden, så kom hun og bare, jeg kjøpt nye gardiner til 40.000. Ja. Jeg bare, hæ? Du, det er sant, for da jeg møtte henne, da var hun jo 21 år, da drev hun å samle på sånn gull-snirkelsnarkis-avis, som jeg kaller det. Det gjorde hun, mens de andre var liksom opptatt av å være ute og sånn, så samlet hun på servis av han Tom med... Ja. Ja. Ja, hun det... har jo vært 72 år hele sitt liv, egentlig. Ja, vi kaller jo egentlig bare Barbro 60 goes 16. Ja, for det er det. Ja. Nei, 16 goes 60 heter det. Faktisk. Det var feil. Ja. For hun er, ja. Nei, så hun er jo sent lenge, men hun har jo mistet litt kontakt med, for hun fant seg en lege og flyttet til USA, og så kom tilbake, og hun har vært litt all around. Litt rundt omkring, men nå bor hun rett og slett i Asker, så det er bare til å ta til henne. Ja, nå må hun ta ring og sjekke at gardinen han er. Ja, så hun har de samme gardinen som hun hadde oppe i Norge. Det er ikke fine gardiner. Ja, nei, hun er herlig. Men det som er fint med Barbro, det er mange ting som er fint med Barbro da, men hun er jo en veldig god venninne av meg for eksempel, og jeg er jo nesten 15 år eldre enn Barbro. Og det er jo noe med at du finner en eller annen sånn kjemi når du har venner som er mye, mye eldre eller mye, mye yngre enn deg da. Og sånn så med Barbro, og det kan vel kanskje du og Ingeborg skrive under på, og kanskje du som kjenner noe fra oppveksten, hun gir jo veldig mange gode reflekterte og gjennomtenkte råd. Og av og til så føler jo jeg at det er jeg som er 16, og ikke hun. Barbro Fagerbakk er jo, hun var jo med på Farmen. Ja, samme faren sin. En av de første sesongene av Farmen, jeg tror andre sesonger. Og så var det sammen med Gaute. Han blir jo alltid sammen med deltakere. Og så har hun jo vært litt på TV og sånne ting, men nå har hun valgt å trekke seg helt ut av media, eller den bransjen da, holde på med noe helt annet. Ja, hun gjør det, og det går veldig bra i businessen hennes. Det må vi si. Neida, så jeg tror det er litt sånn nordnorsk, for jeg har jo venner som er både... 50 og 70 og 90, ikke sant? Og du er jo 20 år eldre enn meg. What? Du har aldri mer reist hos oss. Trekker du bak alt jeg sa? Nei, Erlend Elias, du må vite at når vi er sammen med Ingeborg, så er hun alltid yngst. Uansett hva som er ansikten. Men nå vil jeg skifte tema, altså, Suleflash. Å, Gud, jeg skulle ha visst deg bilder fra... Vi var jo på fest. Ja. Ja, vi var på fest. Kan dere ikke fortelle meg, for jeg dør etter å få høre sladder. Oppblåsbare Barbara. Oppblåsbare Barbara. Han tok bilder, han tok en screenshot av meg, for jeg snappet jo masse fra, for konserten, det var jo Se og Hør 40 år, og så hadde jeg en konsert i Oslo Spektrum, som jeg hadde ingen forhåpninger til, hadde du? Ikke heller. Jeg trodde det var bare sånn, jeg tenkte, skal jeg droppe konserten hver gang på middagen? Tenkte det selv, ja, vi går på den, det blir sikkert whatever. Men det var jo så bra. Ja. Altså, det var skikkelig bra. Det var jo Bobby Sox og Rybak, Wenche Myhre, Atle Pettersen, Oslo Fagott Kor. Altså, det var så utrolig bra. Og noen skuespillere som hadde noen sketsjer, og ikke minst Henriette Hestenstrup og Brungott, som var kjempefestlige konferansierer og hadde sketsjer. Det var så bra produsert og sydsomt. Det var
ingen dødtider. Nei, alt, ingen. Så kult. Alt sang, alt var skitbra. Så jeg, som du vet, Elika, jeg blir veldig rett revet med. Jeg var jo helt i fisk. Ja, og det kan jeg skrive under på, fordi at jeg fikk en del snapper da fra dere to. Og da var det blant annet det svinger av det rock'n'roll da. Og da må jeg si det at jeg hørte ikke en tone fra scenen. Jeg hørte bare Ellen Elias og Ingvar. La det svinger av det rock'n'roll. Så det var jo superbra. Det er jo mine, en av mine favorittsaker. Ja, det er det. Elsket, men du tok helt av, det var jo da Rybak og Bettan tok ACDC. Det var så gøy, jeg elsker jo ACDC. She took me wow! Og da tok jeg helt av. Og så lagde jeg en snap, og så tok han lille musa det screenshot, hvor jeg da er sånn ovenifra med munnen formet som en O. Og så tok han bildet av det, og så hentet de meg at jeg er oppblåsbarer av Barbara. Men det tror jeg ikke fett. Kan jeg ha fått det? Sikkert sendt det til alle. Nei, ikke nei. Nei, ok. Det er kanskje bare å leve det med historien. Ja, nei, jeg skal absolutt sende det til deg. Ja, det må du. Det er jo dødsord. Ja. Vi må fortelle litt sladder, for vi kan få le oss selv. Ja, Gud, bedre. Og så var vi på den fantastiske konserten som jeg sa at de burde ut og ta turné med. Ja. Sånn at alle norske folk får oppleve det. Det tror jeg alle som... Ja, Lillebor synes det var helt sånn... talentløs, men han er jo 21 år. Han er et foster, så han vet jo ikke hvem... Bobby Socks var en kvinne. Nei, ikke la. Og han fritt jo Øyvind Blom på det. Fritt jo å få den der retten, den der karakteren. Mutant Lennon, hva for det sa? Ja. Den der der. Den skjønte han ingenting av. Nei. Det er ikke så rart da. Det vil jo ikke minne barn heller. Det er også fostre. Men det var i hvert fall så bra. Og så kom vi da på festen. Vi ble fraktet som buss. Det var ganske sånn elegant. Ja. Det var ganske elegant på bussen. Jo, men det var en flott buss. Det var ikke sånn her en rød buss. Og så blir det veldig elegant når du sitter sammen med liksom, Toppen Beck og... Blomsterfin og Bettan og Hanne Krog, så blir det ganske elegant. Ja. Jeg satt der og var super starstruck. Sorry, jeg var kjempe starstruck. Det var så elegant inne på bussen. Veldig bra. Ja, men det følte det var litt sånn eksklusiv buss. Ja, det er gøy. Jeg er helt med deg. Sånn som jeg ser på meg, så var det hvite skinnsetter og litt sånn. Var det bussen? Ja, i hvert fall sånn som jeg rydde det best. Ja, det var veldig... Dine briller så var det klippet. Deilig, ja. Og så satt selvfølgelig en lille Petter Edderkopp, holdt jeg på å si, og Vendela. Oi, Petter Vendela. Ja, for de driver å lage nytt show, tror jeg. Åh, det er gøy. De lager sesong 2 av Petter Vendela. Åh, så moro, og da ble jeg... Ja, ja. Okay. Ja, så det var jo litt gøy. Og så, ja, så ble vi kjørt til gamle lorsen. Og vi var... Jeg har fått så mye reaksjoner til at vi var så fin. Ja, men dere var nydelige, begge to. Vi var jo fine, takk. Dere var jo... Du hadde jo den lilla nydelige kjolen med den der kjempefine hvite leppeveska. Ja, leppevesken er greit. Leppeveske, og gullsko hadde du, og store fine øredobber. Og du, Erlend, hadde jo en nydelig dress på deg. Det var jo helt svart. Ja, jeg har fått ekstremt mange sånne reaksjoner på det, fordi folk bruker ikke å se meg sånn. Nei, jeg går stort sett i skinn. Du var litt sånn... Det var ikke så mye bling-bling. Det var ikke så utrert. Men var... kledde du faktisk? Ja, superfin. For jeg tenkte, om du sendte inn kjolen, så hadde du ikke lyst liksom, å komme der som lille Bendris. For vi var det samme, vi var i date. Ja, vi var dødt. Så da tok jeg meg litt sammen og var litt... Men du så veldig bra, og så du så du slanket deg litt. Kan det stemme? Ja, jeg har gått ned sånn 6-7 kilo. Gud, den lille mannen. Det var ikke det rart at jeg tenkte deg, wow, du så så slim ut. Ja. Men jeg blir litt bredere i ansiktet. Nei, overhovedet ikke. Det går ikke an å bli bred i ansiktet når du har tatt av 6 kilo. Men det er fordi jeg har fått sånn kortison på grunn av noen smerter, så jeg er så redd for at jeg har fått månen i ansikt. Kanskje jeg bare innbygger meg det. Ja, det innbygger jeg. Jeg leste på sånn bruksanvisning. Få se på fjeset. Nei, du er ikke månen ansikt. Nei. Du er jo helt chisso. Du har jo bare... Du har jo den haken. Ok, ja, det er veldig godt. Jeg er helt svett av at den er nesten sånn, du vet, sånn bivirkninger. Ja, sånn at man får sånn så lett liksom, kusma. Ja, av å, herregud, den har fått månen ansikt. Det har du ikke, det har du. Det er bare oppe i sykehus. Ok. Men det jeg må le av da, det var da vi kom til losjen, så står vi og prater med mange, og så ender vi opp i siden av Venke Myhre, og både Erlend og jeg blir jo helt...
Jeg var så starstruck. Jeg tenker bare, vi heter begge Myhre, vi har så mye til felles. Myhre, Myhre, Myhre. Og jeg var så starstruck. Ja, for først, ja. Også, først var jeg pratet om henne. Så stod jeg og pratet med henne, så kom jeg bort, så snakket jeg med Ingeborg selv, og sa, å, nå, søster min, Ingeborg Sørensen. Og så stod Wenche Myhre ved siden av, det var jo Ingeborg Myhre, altså rett ved siden. Ja, liksom, ja. Og begge to var veldig starstruck, men det som var veldig lol, det var at Erlend sier, og så stod Bettan rett overfor, vi stod og snakket med sin. Men er du stod og planla, liksom, vi må få en selfie, ja. vi må ta en selfie. Vi må, og så sier han, Bettan, kan ikke du ta et bilde av oss med Wenche Myhre? Hun bare, ja, det var veldig gøy. Det var Bettan, jo, jeg tror at Bettan trodde først at vi skulle ta bilde med henne. Det trodde jeg altså. For jeg sa jo sånn, Bettan, kan du ta et bilde? Ja, ja, meg og Ingeborg med og Wenche Myhre. Ja, og det, men det jeg ser på de bildene, det var ikke så lagt mye sjel i det. Det var litt sånn, Ingeskjel, det var et bilde i motløs. Imotlys, men det var hennes lille sånn, straff at Bettan er jo verdens skjønneste. Hun er jo verdens mest varme, åpne, herlige, ja, hun gir alltid klemmer av, veldig raus og sånn. Ja. Vi skulle ta bilde med henne. Hun er jo en legende, og så bare sier Bettan, kan ta bilde av oss. Det er så feil. Jeg blir jo så starstruck av Bobbysocks at jeg nesten dør. Men jeg måtte bare si til henne, jeg kan ikke tro at du spurte Bettan om å ta bilde av oss med. Tenk deg at du gjorde, dere kan ikke reste på fest alene, det hører jeg. Og etterpå så sprang hun bare opp på Bettan, liksom, jeg måtte spreng etter, liksom, jeg bare, gud, hvor fin du er, og jeg har hatt så dårlig samvittighet, for hun er kjempe, og den stemmen. Ja, hun er flink. Ja. Den er jo helt vild, den stemmen hennes. For jeg trodde at når man blir eldre, så fikk man dårligere stemme. Tvert imot, hun har jo helt, hun synger så magisk. Hun sa jo at den bare er bedre. Og så kommer sjokket. Ja, oi. Vi kommer inn, vi prøver å prate med masse folk. Jeg stod og pratet med en blomsterfin og toppen back. Ja. Ja, du stod der. Og så kommer det en jenta, bare stiller seg rett framfor meg. Pupper han opp i ansiktet. Jeg ser bare liksom to pupper. Og så bare ser jeg opp, og så bare, hei! Og så sier jeg, hei. Og så tenker jeg, du vet når hodet går, ikke sant? Ja. Vi møter masse folk, ikke sant? Så jeg bare, brrrr. Du ser bare masse sånne bilder som flyr forbi. Fluff, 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 fluff. Og du klarer ikke å koble her, bare, hei, vet du ikke hvem jeg er? Hun sa det, helt seriøst. Ja, helt seriøst. Hvor var det du hørte? Vet du ikke hvem jeg er? Så sier jeg, nå beklager. Det er Helene fra X on the Beach. Oi, så spennende. Så jeg bare, hei, og jeg er på date med Frank Løke. Jeg bare, ok, ja. Ja, det var så sykt. Hun ville bare si det til deg, liksom. Ja, men det var liksom, jeg har aldri sett X on the Beach. Nei. Nei. Ja, heller. Men så, jeg skal så begynne med, hei, vet du hvem jeg er? Ja. Det er Lotto Ingeborg. Ja. Altså, det går ikke, altså, vi holdt jo på du og latteret. Vi bare, men hva var det hun ville oppnå med det, tenker jeg? Liksom, ja, det tenker jeg også på. Det var så spesielt, hun kom bort og sa, hei, bare kom bort out of the blue, mens vi stod og snakket med henne. Og så sånn stilte seg foran meg, den jeg pratet med, så liksom, cut-blocket, liksom. Da var hun sikkert fan av deg, og så hadde hun lyst til å bli kjent med deg. Det tror jeg, eller? Ja, men da må man ikke starte sånn, med puppene der. Det var helt sånn. Men hun er sikkert vant til det. Du må bare løft puppene til siden, så se opp. Men du, hun er sikkert vant til det. Kjøre puppene først, og så blir det så hilser man. For hun skulle være med på, jeg leste i Se og Hør, at hun skulle egentlig være med på den der, for han skulle være med på kjendis, søke kjæreste eller sånt nå, Frank Løke. Og da hadde hun meldt seg på, for hun var så betatt av Frank Løke, at det går an, spør du meg. Jeg lurer på hvem vi vil ta med. Jeg vet, jeg har jo ringt noen i mine nærmeste. Har de ringt deg, Erik? Har de ringt deg, kanskje? Nei, de har ikke med noen humor, har de det? Ingen humor med. Nei, det burde de ha. Det er litt teit. Hvorfor tror du ikke de har det? Det synes jeg er veldig bra. Ja, det er veldig spesielt. Det kan jo være tilfeldighet også. Nei. Det er bestandig humor med. Det er jo det. Det er jo det. Ja, det var litt merkelig. Det hadde vært perfekt. Men hadde du vært med på det hvis du hadde fått... Jeg vet ikke, det er jo liksom, man må jo virkelig blottlegge seg da. Men, og så er det drittfløyt hvis det er ingen som sender en brev. Ja, det gjør det. For er det jo sånn at jeg skal sende en brev? Vil du sende en brev? Ja, men det er klart du får det. Jo, men tenk hvis ingen gjør det. Ja, men da sender jeg en brev. Ja. det er den største frykt. Ja, men husk at du fikk jakten på kjærligheten, du bruker å se på før jeg var liten, så de som fikk minst brev. Vær så god, klar deg på egen hånd. Ja, den er brutal. Sånn, du har fått 6 brev, og du har fått 42. Ja, og du har fått 500. Ja, det er brutalt. 6 brev, det er kjipt, ass. Ja. Nei, men den må jo kanskje bare hoppe
oppe i det da, og så tåler den trøkken. Det tror jeg alle tenker jo det. Alle er jo redde for det. Ja. Alle er jo livredde for å uansett. For ikke være den... Alle er livredde for det. Eller være den som ikke fikser masse tilbakemeldinger. Ja. Det er sant det. Men er det sånn i den der kjendis finn en kjæreste-programmet? At de sender brev? Ja. Ja. Noen lag skriver man brev lenger. Kanskje meg. Ja. Eller sende en liten videosøknad. Det kan jeg. Det synes jeg er litt svett på skriptvis skal vi danse. Det snakket vi så mye om. Men det er en, hva heter det? Det er en bonderomantikk. Det er så jeg kan beskjelle den. Ja, de der noen av de brevene. Det er jo så svett når vi leser opp noen av de brevene. Ja. Noen skriver dikt og... Men folk er jo i det romantiske hjørnet på en måte. Du skal jo liksom fortelle at jeg er en kjærlig person, og jeg er romantisk, og da tyrer jo en jente sånn det gamle trikk sikkert, et dikt eller... Ja. Nei, Gud, jeg blir så klein, jeg kan ikke huske siste jeg var på date. Jeg synes det er så grusomt å sitte der og si liksom, ja, hva du jobber med, for jeg har masse kriterier, liksom, har du mange søsken, mor og far din, hvor du er fra, hva du er utdannet, hva du er ditt, datter, Men alt det, altså alt det der må bare check, ellers så blir det ikke noe. Ja. Ja. Det sier du det. Jeg mener det. Du må jo ha bra familie. Ja. Du må jo ha en anstendig jobb. Du må jo ha ambisjoner. Mhm. Jo, hvis du har ambisjoner om å bli noe mer, kanskje om det er kunstner ved siden av. Ok, mhm. Og så må du jo frisk og oppegående og ikke horebok og liksom det er mange ting som må pang. Ja. Ja. Altså, du er ganske du sånn gjennom, der strategisk på sånn så hvis ikke det passer inn så passer ikke det inn nei, men det er fordi jeg har liksom prøvd ut og hatt tre lange forhold og der jeg har fire på noen av kravene, og det har gått greit, men siste fall så fire på mange krav. Mm-hmm. Det gikk ut av helvete. Ja, man skal følge magefølelsen. Altså. Ja, man skal virkelig gjøre det. Nei, man skal ikke det, og tenker, nå er vi, selv om vi er veldig unge, så er vi såpass voksne at vi vet hva vi vil ha, og vi vet hva vi ikke vil ha. Det er veldig viktig. Det er liksom det viktigste. Det letteste mener jeg er å vite hva man ikke vil ha. Ja. Men... Det som var gøy var jo at jeg har vært sittende små Pia Haraldsen. For du stakk jo av fra meg. Det gjorde jeg absolutt ikke. Så jeg har vært sittende med henne. Jeg gikk bare inn, for det var en bar innerst, og den fant ikke jeg. Jeg fant aldri den baren. Det var bare å gå inn. Jeg har opplevd at hun har sett en bar, og så satt jeg igjen. Det var liksom et rom, og så gikk du til høyre, og så var barn der. Ja, den fant jeg aldri. Jeg fant det rommet. Alle andre fant den barn. Ja, men jeg fant det rommet vi satt på, og så var det et rom med noen ballonger vi skulle ta bildet. Ja, og så var det rommet ved siden av der det var barn. Ja, for da var det dessert, for jeg har petit foie til dessert, og der var alle petit foie, og jeg gikk jo på snus. Hva var det du kalte det? Petit foie, det er forskjellig sånn dessert med... forskjellige sjokolader og smaker. Det rommet var en gang inn på. Og konjak og likør og sånn. Så jeg gikk jo der for å få med noen søtsaker og et glass vin. Jeg var der etter kaffe. Nei, men slutt. Jeg sto jo i barn der og snakket, og så satt jeg. For da måtte barn være helt inn. Med Carina Dahl og Linje. Jo, Linje dro jo meg, og Carina dro jo for at vi skulle gå i barn sammen. Og så på veien stoppet han for å prate med noen andre. Det er livsfølgelig. Du må aldri stoppe å prate med noen andre. Nei. Du må aldri gjøre det. For dere der sa, nå må vi få farten opp og gå. Ja, for hun kom til oss. Ja. For da satt jeg og snakket med Tore, Jon Karev, Silje Sandmel og Linni Maisen. Yes. Det er litt sånn en lengre spenn ut på barn. Ja, og vet du hva jeg snakket med? Jeg har ikke visst at jeg snakket med. Det var en sånn ond foster som sagt det da. Da sa jeg, jeg må hilse på deg. Og så tror jeg hun heter Katarina, så leste jeg Se og Hør at det er hun Norges rikeste dame. Hva? Hun satt her og pratet. Hør! Hør! Jeg trodde det var en bloggerjente. Hvor sto jeg med i en tre kvarter? Så kom hun Carina og sa at hun hadde angst. Carina der. Hun hadde sånn angst for å være på fest. Det kan jeg ikke tro, for hun var jo bestemt på fest. Men, men det så, tror jeg ikke på. Men hun sa i hvert fall, hun klarte ikke sånne settinger. Nei. Men det er jo greit, vi har jo alle angst. På en eller annen måte. Så hun bare, nå må vi bare start festen! Og så tok hun tak i meg og hun her, militærdatteren. Ja. Ikke sant? Og så på vei inn der, så kom hun så stoppet meg. Jorunn Stiansen stoppet meg for å spørre om jeg skulle være... Nei, han Geir Håkonsrud og Jorunn for om jeg skulle være på norskbild på Syng. Åh! Oh.
Og så sa jeg nei, nå skal jeg inn liksom med de, og så var de sporløst forsvunnet. Ja. Og ikke faen om jeg fant dem igjen, tenkte jeg, faen, da er de bare gått. Men da tenkte du ikke på å gå videre inn i lokalet? Det var, jeg så ikke mye innom der. Jeg så vidt, vet du hva, jeg gikk rundt der. Så har du ghosta meg bare. Ja, og jeg ringte henne. Ja, men jeg hørte jo ikke, jeg hadde mobilen nedi tesen. Så jeg ble sittet hennes mobil, det var en sånn hyggelig idé, og gjort henne spådde på Lille Bendris. Oi, og Lille Bendris er kjempesøt da. Ja, men hun spådde at jeg aldri ble gift. What? God. Ja. Altså når hun så at jeg ble skuffet, så sa hun, gjorde det om. Nei. Men hvordan, hvordan spådde du deg i hendene, eller liksom hadde med seg kort som hun dro ut av cleavage? Nei, men hun var liksom, jeg bare, vi har filmet liksom, og så hører jeg hvem som har vært. Så jeg liksom, kan ikke du se om jeg og Pia har liksom blitt gift, liksom, hun bare satt seg på fanget mitt, og du bare, du blir gift. Jeg bare, hæ, jeg vil jo bli gift. Det er hun som står for kjennelse, ikke kjæreste, ikke stalking. Men da tuller jeg sikkert bare med meg. Ja, okay. Ja, for hun er jo fantastisk. Men du kjenner jo henne ganske godt. Ja, ja, ja. Altså, det var jo bare morsomt. Ja. Jeg elsker henne. Ja, nei, altså, vi hadde kjempehyggelig prat med Pia Haraldsen, og så... Du forteller om Pia Haraldsen. Hva driver hun med nå? Nei, hun har masse foredrag og reiser rundt og sånne ting. Så hun var veldig stolt av at hun begynte å være litt lengre ute på byen da. Da var jo klokka 2. Vi var jo fortsatt ute, og så hadde hun vært ute en gang før til 3 og sånn, så hun har begynt å presse, for hun har bestemt dratt hjem veldig tidlig. Ja. Men nå har hun begynt å presse til å være lenger ute. Hvorfor gjør hun det da, fordi at hun er... Nei, men hun lider jo av søvnmangel, som ja, insomnia. Hun søver nesten ikke. Nei. Det bare fikk jeg med meg i så god morgen Norge en gang. Ja. At hun søver maksimum 3 timer per natt. At hun sliter veldig med det. Kanskje det er derfor? Ja, så hun vil liksom prøve å være litt mer sosial. Og det er en veldig fin ting. Det er veldig bra. Og da er hun uheldig som havnet med meg, som ikke drakk, og ikke fant barn, og ikke fant noe Ingeborg. Akkurat som jeg nå har blitt ghost av deg, tror jeg. Jeg tenkte det mange ganger. Jeg hadde mobilen i deg. Altså, jeg bare tenkte at du hadde dratt hjem. For jeg bare sa, hvor er Erling? Hvor er Erling? Og det verste var når jeg kom hjem, akkurat låst meg inn døra, så fikk jeg melding fra henne, der det står, Så tenker jeg liksom, hun ligger sikkert hjemme i sengen sin. Og så fikk jeg andre melding, jeg er inne i barn, innerste rommet. Og så ser jeg da på Snap og Insta, så ser jeg Line Meister med den leppevesk og de bilder liksom. Og jeg bare, what the fuck? De er fortsatt på fest, for det var så veldig jævlig. Det var så koselig, du skulle vært der, du hadde elsket deg, det var så masse gøy. Ja, jeg elsker deg, jeg elsker Jon Karin. Ja, ja. Men det var i hvert fall ekstremt mange kjendiser, skjønner jeg da, det på den festen. Også, ja, men jeg så lever jo veldig starstruck. Altså, når, ja, det var ikke elsker, bare dere to. Nei, det var helt så tilfellig. Ja, men det var helt sykt masse kjendiser, ikke sant? For det var jo, se og hør, 40 år, så det var jo fra 40-10 år da. Ja, ja, det er fantastisk. Så det var liksom alt, folk ble jo nesten rullet inn i på rullator og i rullestol, altså det var jo liksom... Men det, var han Knute Håvik der? Han ja, ja, sjef, han, ja, ja, ja. Og holdt tale, og liksom under middagen så underholdt Knut faktisk, Kurt Nilsen og Ingeborg Bratland var helt magisk. Ja. Og Janne Formen var kompensier på middag, under middagen, hun var superflink. Og så sang han sangen der andre, han med hår herifra bak, kan hette han vise sangeren. Ja. Med hår herifra bak? Ja. Det er ikke han, Jan Egum? Nei. Nei? De var jo en duo før, husker du ikke? Han, og så en som egentlig var ganske kjekk, for jeg synes det er så fint, et tann oppe i andre, åh, oh, det er så fint tannstilling. Ja, det er veldig søtt. Den ene er fort, den er opp, litt oppe av den andre. Åh, herregud, det er så søtt. Men det var han. Ja, det er faktisk veldig søtt. Men nå står det stille på meg hvem det er. Han som hadde den sang der han nevnte han Frank Løke, og hvert mye da vi var til det. Åja, han er Jon Rønning. Niklas Rønning. Ja. Han er veldig morsom. Og så var det jo Rønningen og By før, husker du ikke det? Han er veldig flink. Han er superflink til å lage gøye sanger. Ja. Men så dere noen som liksom flørta litt, eller var litt sånn... Ingen som klinte, eller... Jeg vet ikke, jeg kan si det. Nei, tør ikke å si, du må jo si... Dette er jo podcasten hvor alt kan bli sagt. Nei, det var i hvert fall litt sånn... Nei, det kanskje ikke. Millionær, som var veldig glad i en kare. Så du ikke det? Nei! Og så du ikke hodet henne som var så forferdelig glad i han... Han med de afrikanske... Åh, han er... Åh, Gud, åh, ja, han der, ja, Gud, som vi måtte le av. Han godeste... Er han komikeren fra Stavanger, som driver og imiterer alle... Med pistoler.
Du vet han med Kristian Valen. Ja, Kristian Valen. Han hadde afrikanske sånne høvdingsmykker på seg. Sånne, ja, han hadde det. Han var halvnaken. Han tok jo nesten Frank Løka. Han hadde, ikke mankini, men han hadde jo på seg veldig lite klær. Det var jo veldig men var det på scenen, eller var det liksom seriøst? Nei, det var bare privat. Det var hans partyantrekk, liksom. Som, ja. Ja. Nei, men så spennende. Det var veldig eksotisk. Ja, eksotisk. Men han, det var noen som... Det, ikke fått med noen ting av det her, ja. Nei, men jeg husker, jeg var jo ædru. Jeg drakk jo ikke, så jeg fikk jo med meg everything. Ja, det er fint. Men det er jo litt sånn at skal man bli bedt igjen, så må man jo ikke drive og sladre. Men det var derfor nei. Den ville jeg nettopp, ja. Nå skjønner jeg. Mm. Ja. Ja. Mm. Ja. Så... Gikk og utrolig spennende. Men det som er litt gøy med det Se og Hør, for Se og Hør er jo sånn som de sa i de gjorde mye av seg selv, for det er jo bladet ingen kjøper, men alle leser når det er sammenhengen. Og det liksom var gjennomgangstema også, et gjennomgangstema under show og sånn, og masse gøy sketcher, men det er jo blitt så kredd, for det er jo alt som kan krype og gå i kjendisnorge var der. Ja, også på den, når Se og Hør har den kjendiskala hvert år. Før så har det vært kjendiskala, og det her kommer jo så alt som kan krype og gå, liksom. Og tenk nå, milliardæren, det er jo verdens yngste milliardær. Ja. Sånn at hun ofte har kommet, liksom. Ja, og så blir det jo mer og mer kjendiser som lar seg bli tatt paparazzi-bilder. Jeg sier det med gåsøyene, fordi at de er jo så oppsatte, og ingenting, det er jo ikke paparazzi. Sånn som der i England og USA og sånn, det er jo oppstilte paparazzi-bilder. Alt er jo... For i Norge gjør man ikke sånn, heldigvis da. Ja, heldigvis. Egentlig skal det være litt sånn i Norge. Skulle det? Ja, at du noen gikk gjennom søppelet ditt og tok bilder av den du kom til det hadde vært veldig moro, enig med deg ja, det, var det hadde vært skikkelig skår for da hadde de blitt kjendiser de som skal bli kjendiser ja. Og de som, nå er det liksom bare så lett for du ikke noe, ingen kan skrive noe om det hvis du ikke vil det eller tillater det, ikke sant? Da bare rop. Jeg er enig og uenig på en måte. Det er også hvertfall sånn i forhold til med barn og sånne ting, for det er jo krise i USA. Da må du bare være kjendis da. Du blir, du kan ikke skytte. En ting er at de tar deg, men når de går på barna dine og familien din, for de har ikke noen valg, ikke sant? Og det synes jeg kjipt. For en ting er at jeg og du, vi har valgt å være i denne bransjen, og jeg synes jo det piss i Norge. Folk sier sånn, det så slitsomt da. Det er piss. Hvis ikke du har en liten ekshibisjonist i deg og liker det, da må du finne en annen jobb, punktum. Ja, da må du jobbe i avis, eller være på rad. Altså, da kan du ikke ha et kjent tryne. Sånn er det, du må like det. Da må du være såpass ærlig og si at jeg digger det, jeg liker det. Men det er noe jeg har valgt, det er jo ikke nødvendigvis noe barna mine og mannen mine har valgt. Nei, jeg er litt glad for kanskje at vi gav paparazzi akkurat i dag, for det har vært sånn inn i helvete rørstrafikk. Ja, ikke sant, ja. Og så var det en helvetes gjøk på Karnsløst allé, som skulle parkere, skjønt. Og så kommer det biler bak meg, så jeg må bare følge på. Så stopper jeg han opp, for han skal rygge, ikke sant? Men da jeg kjørte for langt opp mot han, så han får ikke rygge. Så han åpner døra, så jeg liksom bare... Hørte jo ikke han så, jeg så jeg bare denne gebisse flagre, ikke sant? Og jeg blir jo så forbannet, så jeg åpner døra og går ut og bare... Trøtte helvete, den jævla satan! Gjorde. Og jeg bare, kjørte liksom opp på siden, bare... tok ned vinduet og visste ting. Det klikket for meg i trafikken, liksom. Så han ble jo dritredd, bare... Han var jo kanskje 60, 70, 80 år, ikke sant? Ja. Ja, men jeg blir så provosert når jeg sitter der i kø, og hvis noen da snapper til meg, så bare... Snapper du tilbake. Det er forferdelig mange dårlige bilister i Norge da. Alle tenker på seg selv og er kjent ego, så er ingen som slipper noen frem. Det er jo ikke rart å bli køer. Nei, det er ikke det. Og så er du blir jo rasende. Og så er det noe med at du er rett og slett bare fanget inn i bilen. Du har ikke noe annet valg. Du må bare stå der til det er din tur. Og så har du ikke noe drikk. Også, det er grusomt. Ja. Og så ringte jeg lillebror, for han skulle med flyet i Nord-Norge. Ja. Han hadde mistet flyet. Så han kom tilbake, så jeg måtte hente han. Mistet flyet? Det er så kjipt det. Sikkert med vilje, for han hadde glemt Playstation hos meg. Og så var det liksom sånn, han kan ikke være på en ferie uten høst. Det er liksom Playstation. Du er 22 år. Ja, foster. Det er skikkelig foster. Men han er foster. Men et veldig søtt foster. Ja, og reflektert foster. Ja, det er jo det. Så da måtte jeg hente han, og så måtte jeg jo ha en Playstation, så måtte jeg kjøre på en bakke på flytoget, og så bare... Det er bare med veldig mye sur og bør, rett og slett. Ja. Det er der man kjenner at man lever. Da kjenner man at man lever. Men du, hvordan går det med deg, lillebror? For dere har jo hatt det veldig tøft med pappaen din. Jo, nå er det høstferie da. Søsteren min har valgt å reise nordvær, og lillebror har valgt å reise nordvær. Barnebarna, altså søsteren min som barn. Men jeg klarer faktisk ikke å reise. Det er for tøft
fortsatt. Jeg bare kjente liksom, det kom i huset, lukta, alle papirene. Jeg bare kjenner at det er for nært. Ja. Jeg skjønner det kjempegodt. Mm. Så da blir du værende? Jeg blir værende her i Oslo. Det er jo litt rart, vi er bestandig hjemme i høstferien. Ja. Og alle ferier sammen. Men da har vi vært sammen med pappa, ikke sant? Og kommer på dit. Nei, det, vet du, det blir så opprivende. Ja, jeg driver og prøver å bygge opp, så jeg klarer ikke det. Men dere har så unik historie, det med broren din, Erik og deg, med faren din, det er helt nydelig historie. Det er jo litt sånn modern family. Ja, det er helt nydelig. Bestefar, altså pappa er jo bestefaren til en lillebror. Mm. Ja, det er jeg. Ja. Nei. Ja, det er så nydelig historie. Det er jo veldig, veldig spesielt. Men ikke biologisk. Nei, ikke biologisk, det er så nydelig historie. Øyeblikk. Jeg ble litt grann, for jeg tenkte, nå, jeg så at du begynte nøtta de, så begynte bare ding, ding, ding. Ja, nøtta mi drev og telte rundt, og så tenkte jeg, ja vel, men det er jo veldig frilynt oppe i Finnmark, dette er sikkert helt greit, mørketid, tenkte jeg. Mørketid, jeg tenkte finne på så mange tanker. Men du, forklar, hvordan går dette an? Lesing i helv. Nei, for mamma og pappa ble jo skilt ned og fire, og har beholdt et enormt vennskap. Det var han beste venner. De er skilt som venner, og de har vært som søsken etterpå. Åh, så fint. For mamma var bare 19 år gifte seg, ikke sant? Og så pappa var jo 15 år eldre, så de skilte som vennene og vært best med pappa. Og pappa gifte seg aldri på nytt. Mamma gifte seg på nytt, og fikk en lillebror. Ja. Og da var jo alle Erik, altså lillebrors beste foreldre, død. Ja. Og Stefan min var direktør, og mamma hadde også en jobb som måtte reise mye, så jeg reiste mye, jeg var flyttet på videregående, søsteren min flyttet, så den som han lillebror bodde hos og ble tatt vare på, var pappa. Så han var på en måte bestefar, så han føler jo at han er det nærmeste han kan få en bestefar. Ja. Så alt han lillebror kan av historie og filosofi og fysikk og biologi, alt sånne ting som han bryr seg om og studerer statsvitenskap nå, det er jo som han har fått fra min pappa. Ja, det er så utrolig rørende. Ja, det er jo helt fantastisk. Så, ja. Og det var til og med hver eneste jul sammen, og alle ferie sammen. Jul, påske, ja. Vi, sånn, han feirer jo jul sammen med min pappa. Vi var jo ferie julaften hos mamma, da var jo pappa med dit, og så dro vi alle uten pappa. Så. Vi har vært en stor kjernefamilie. Åh, det er så nydelig. Tenk om, tenk om det kunne vært sånn. Ja. Ja, jeg synes alle som skiller seg og har barn, de må tenke seg godt om å la sine krangler legges bort. Mm. Fordi jeg ble skilsmissebarn da jeg var 4-5, og søsteren min var 9. Jeg har aldri følt meg som et skilsmissebarn. Nei. Og ikke søsteren heller. Aldri, aldri, aldri. Det er helt unikt. Og det er så viktig. Jeg er helt enig. Altså, jeg tenker det er foreldres fordømte plikt ja. å samarbeide på grunn av barna, men dessverre så er det jo ikke alltid sånn. Det er veldig sjeldent, fordi at... Det er sjeldent, men det er snakk om at folk kanskje er litt egoist. Kanskje noen... nå var det jo kanskje mamma som valgte å gå. Jeg var ikke helt historien klar, men jeg regnet jo med det. Men da tenkte jeg at var pappa veldig røys i så fall, og hun var veldig røys på sin måte, og lot huset stå og alle møblene. Så vi hadde jo barndomshjem. Det er så hyggelig. Ja, men det er jo selvfølgelig vanskelig hvis den ene går, eller den er utro, eller det blir jalousi, eller så det er jo liksom... Det synes jeg likevel, altså tenker jeg at barna er separat fra det. Ja. Eneste synes jeg som godkjenner at man ikke lar den andre se den andre, det er hvis det er misbruk. Ja. Incest, misbruk, vold, eller noe sånt. Ja. Men utenom det, til og med utroskap, for selv om det er... om den mannen eller kvinnen er da en rass som er utro, så er det fortsatt ikke barnet sitt skyld. Nei, nei. Og da skal man fortsatt ikke baksnakke foreldre overfor barnet, for det går jo kun utover barnet, det går jo ikke utover den foreldre. Hvis jeg sier stygge ting om pappaen eller mamma, så det går jo bare utover barnet, ikke den foreldren jeg snakker om. Ja. Og tenk så fælt, hvis du sitter der og skal ta imot masse skit om det vet jeg, faen din. At mora di, det er jo grusomt, det er kjempeovergrep, men det må folk bare slutte. Med en eneste gang. Eneste jeg kanskje hørte om pappa brukte å si liksom, når vi kranglet, herregud, du er så litt modig. Ja, ja, men det sier folk som er gift og sikkert ikke på det. Så det var... Du lignet veldig på faren din da. Ja. Du får bilder av faren din, du lignet veldig på faren din. Ja, og bare måte og tankemåte er veldig mye. Mer og mer etter det. Men han var ikke like mørk som deg. Ja, han var helt ramsvart i håret, så han var mørkere i håret. Jeg har bare sett bildet av han når han har blitt eldre og har blått hår. Det er sikkert derfor jeg tenker at han er blond, men han er helt svart. Ja, ja, ja. Men hvordan går det med mor di? Takk som spør. Nei, det går mye bedre. Vi var på kontroll i dag faktisk på Radiumhospitalet.
Og da skulle hun få resultatet om hun var kreftfri eller ikke. Vi har ikke helt fått det enda, men hun har jo tatt fire inngrep, da er ett under hver lymfe. De må ta som postvakt lymfe, det er standard prosedyre for å sjekke om disse jævlig små kreftcellene, de kan jo komme inn overalt. Ja. Og så var det en svulst i hvert bryst. Så hun fikk vite at det var ingen spredning, og det er jo, takk Gud, for det er det aller viktigste. Altså, er det spredning, så er jo det helt forferdelig. Og så fikk hun vite i det ene brystet at det var helt kreftfri. De hadde tatt, for de må jo tappe såpass mye at liksom området rundt også er kreftfri. Men så var det den andre svulsten i det andre brystet som ikke de har fått noe resultat på. Det er ikke noe negativt, det er bare forskjellige prøver, og det tar tid hos patologen og sånne ting. Så forhåpentligvis får vi det neste uke. Men det er så psykisk stress da, å vente på det. Hun var jo helt... Hun knakk jo helt sammen, og jeg også liksom bare får vite det da, så tenker vi so far so good, men du går jo å tenke på det hele tiden, det ligger bak på det hele tiden, du er kjempestresset, du vet ikke om du er frisk, eller om du må gjennom en ny, det er jo stor forskjell, enten så kan du bare ta noen tabletter og så gå på oppfølging, eller så må hun gjennom en ny operasjon og stråling, så det er stor forskjell. Men strålinga er bare noe jævla dritt. Ja, er det det? Strålinga, du får sånn skade. Det er jo ikke selvgift, men stråling. Du får skading av stråling. Det er så jævlig. Vet du hva? De som har hatt prostata og fått stråling og sånn, ikke sant? De ødelegger jo hele urinveisystemet og pisser blod og tisser seg ut og tisser ditt. Stråling er noe dritt. Så det er liksom helt sykt det jævlig helsevesenet vi har. Unnskyld at jeg sier det, men ja, pappa fikk jo prostata. Og han var 70, så han fikk det over 65 eller noe så grenser mot at du får operere. Ja. Da må du ta det privat, sant? Ja. Opererer du det privat, så fjerner de jo alt. Og så er du frisk. Men her så må du da gjennom 3 måneder med stråling, og så blir hele underlivet ditt ødelagt, og rumpa og alt, og tiss og bæsj. Ja, det samme er jo liksom med stråling, andre plasser. Stråling er jo bare grusom, så det håper. Prostatakreft, for det hadde faren min også, var det også han døde av prostatakreft? Ja, nei, det her hadde han jo før, så han ble frisk av det. Ja. Mm. Nå døde han jo ikke av kreft deltatt, men sykehuset som tok livet av han. Uten at han skal gå videre på det. Nei, vi skal ikke snakke om det nå, for det vet jeg blir for vanskelig. Ja, det er midt oppi det. Ja, det går ikke. For meg. Men det var veldig bra at det går, jeg håper det ikke finner oss også. Det håper jeg også, men jeg har veldig god følelse. Jeg tror, for vi tok det såpass tidlig, og vi har veldig god motsatt til deg, så har vi utrolig god opplevelse med helsevesenet. De er på Radiumhospitalet, de har vært helt fantastisk flinke, skjønne, snille, kompetente, omsorgsfulle. Virkelig, altså så, og til og med i dag da sykepleieren snakket med mamma, så jeg at sykepleieren ble litt sånn rød i øynene og fikk litt tårer i øynene, for hun har fått litt sånn forhold til oss, for vi har vært der 2 ganger i uken, og har skiftet mandasjer og sånn, og så har jeg vært med mamma alltid, så vi har fått veldig sånn nært forhold til, for det er et par sykepleiere særlig da, som vi har holdt på med, som har forholdt seg til oss på poliklinikken på Radiumhospitalet, og de er bare så utrolig søte. Men sykepleieren er jo det. Men også legen har vært kjempegod erfaring med det, så jeg er veldig lei meg for å høre at du ikke har det. Det er ja, men sykepleieren har veldig godt forhold til, men legen, nei. Så Nordlands sykehus, det har jeg omdøtt til Nordlands slakteriet. Men jeg har jo hatt kreft selv og vært her i Oslo, og det er bare helt fantastisk oppfølgelig. Jeg må bare si det. Hun gro opp på kreftsenteret Ullevål, som møter meg hver gang før jeg skal til legen. Hun altså, ja. Det var så bra. Sånn at det er varmt. Ja, det er litt varmt. Jeg har jo på meg ull. Du må ikke ha ull. Jo, jeg har vært ute og gått i dag. Nei, altså, hun er bare magisk. Ja, så bra. Ja. Det er jo fint det når en... For den er jo på sitt mest sårbare og fortvilet... Det er jo en utrolig fortvilende tilstand i livet, og da at det er rundt deg på en måte tar vare på deg så godt og så... Så det går an da. For det er jo litt sånn nå når du hører, i hvert fall jeg, når jeg hører ordet kreft, så tenker man med en gang at det er en dødsdom. Fordi at du hører så mye negativt. Ja. Og du tenker jo alltid, det skjer ikke meg, det skjer med alle andre, men det skjer ikke meg. Og når du er oppe i det, så... Nei, fy søren. Jeg leste nettopp på The Marshall Cross, og du så jo... Husker du? Nei, hvis det er jo alene. Ja, hun er som var på Melrose Place før. Ja, men kan jeg høre den serien som jeg elsker? Frustrerte frue, hun med rødt hår. Ja. Hun har jo nettopp, hun la ut bildet i dag, eller går, på Instagram. Ja. Hun hadde gjennomgått selvgift av analkreft. For meg. For faen, det er så grusomt. Det er jo veldig mange rundt omkring.
Ja, jeg synes det hjelper litt gjennom når profilerte mennesker legger ut og gir håp at det ja. Der, selv om ikke, liksom, det ikke jeg synes det nesten gir håp liksom, er litt godt det er litt stygt å si men når faktisk så, det er dritrike folk og kjendiser i USA som dør av det fordi da tenkte man bare, ok, det hjelper ikke hvor mye penger vi hadde ja, sant. Jeg er helt enig ja. Er helt enig og da er for jeg er veldig sånn er det her dere ville gjort hvis kongen hadde kommet ja Jeg er veldig der at du skal ha samme behandling uansett om du er rik eller fattig eller adelig eller ikke. Du skal kunne kjøpe deg til mer, det blir jo helt feil. Ja, det skal ikke være sånn at har du penger så får du leve, og har du ikke penger så dør du. Det er jo grusomt. Ja, det er helt feil. Da blir det sånne amerikanske tilstander. Da, med, det blir litt det. Det er jo helt forferdelig. Mm. Og det er jævla bompengene. For da blir jeg så sint det er jo en av mine sommertid og vintertid og bompenger jeg hater det bompenger er for ubrukelige ting men det må vi ta en annen bok når vi blir så sint vi må over til festespalta vår og det nemlig Ekings cocktail laboratorium. Wow. Og den veldig gøy. Og nå når vi har deg som gjest, Ellen Elias, så har Ingeborg og jeg, altså da Eking, vi har diskutert oss fram til en drink som reflekterer litt din personlighet. Ja. Og det er nemlig også Ingeborg sin favorittdrink. Ja. Og du spent på hva det er? Ja. Du, det er en strawberry Ja. For den er deilig og frisk og det er jordbær, nydelig, sexy, hot drive farge og så er den litt frekk den er småfrekk, den er litt sånn crispy hvis du har den frozen den er litt smart den er litt smart og hvis du lager den ordentlig så har den også en sukkerrind og du er jo søt som sukker skal jeg lage dere koser dere og jeg skal jobbe du må lage Uten alkohol. Kjør. Ok, dere to partyløver. Oi, åh. Her kommer vi med daiquiri. Det ser så god ut. Ingeborg. Jeg får flashback til Kreta sommerferien. Da drakk vi sånne på beachen. Åja. Da var barna fikk sånne virgin uten alkohol, som en lille vil si. Ja. Herregud. Da jeg spent. Skål. Skål. Begge to. Så koselig. Det var skikkelig. Mm. Å, herregud. Å, herregud. Det... Skulle jeg blitt alkoholiker, så skulle jeg starte med det her. Visst at du går på dine ringer. Å, herregud, så deilig. Er ikke den god? Den er nydelig. Men hva har du den der, rom? Du, ja, her er det, og jeg elsker jo Bacardi. Jeg vet at det er veldig 1983, men Bacardi, Bacardi er den beste rommen, synes jeg, da. Så det er Bacardi oppi her, og så har jeg selvsagt masse lime, viktig. Masse sukker. Ja, men det kjenner du at det er en friskhet i. Ja, masse sukker, masse fersk presset limejuice, og så har jeg da, hva skal jeg si, fordelt litt veske oppi, og denne gangen så var det rett og slett granatepplejuice. Mm. Alt sammen blendet i kjøkkenmaskinen til Ingeborg, og så har jeg laget en rind av sukker og granatepplesaft til ære for Ellen Elias. Jeg hadde elsket det. Ja, det var bare helt magisk. Og tenk at jeg fikk lov å komme til dere som jeg er så fan av, og vært fan av så lenge. Åh, så kjent! Lige måte! Ja, men det skal dere vite. Liksom, herregud, jeg har jo liksom, så jeg elsker å være. Det vet jeg. Og dere er jo hverdag med begge to. Du har byttet til Lotto. Ja. Ja. Men vet du hva? Det er bare fantastisk. Tusen takk. Åh, det har vært så hyggelig å ha deg med. Ja, det har vært fantastisk. Og du skal få lov å komme tilbake, eller? Ja, takk. Jeg håper. Ja, og da kommer vi til den vante og kjære avskjeden våre, som vi øver på hver eneste podcast. Og det er da jeg sier, Ellen, sier det fredag. Ha en kjekke helg, Ellen og Ingeborg. Skål. En kjekke kveld. Ja. Det er så værre det. En kjekke kveld. Jeg er veldig opptatt med å drikke noe til å ta en avsked. Jeg føler jeg får sånn jordbærbart. Ja, du har litt jordbærbart. Jækla god! Ja, Gud, det er så deilig. Jeg må ta en slurk til før jeg tar min avsked. Jeg har fast avsked jeg også. For Ingeborg har fast avsked. Å, det skal jeg finne på min faste menstruside. Men vi har jo snakket mange ganger, Erlend og Erik. For vi har jo blitt gjester hos dere. Vi har jo sagt hvor fan vi er av podden deres. Og vi elsker å være gjester hos dere. Ja.
Og at dere har så god kjemi. Det er så gøy med Erik er jo foster, som vi snakket om i sted. Han er jo 22 år, og nesten, han er ikke foster, han er nesten en amøbe på en foster. Han er nesten en sånn enzym på en amøbe på en foster. Ja, han er det. For så ung er han, men han er veldig reflektert, og utrolig smart type. Og så har vi deg, som er et fyrverkeri, kjempemorsom, så gøy. Og dere er så bra motpoler mot hverandre, for du er morsom, og du sier, ta deg sammen, lillebror, det er faen ikke sant, det tror jeg ikke noe. Det er bare hess. Ja, eller når du sier sånn, Du er jo alt for ung. Dette skjønner du om 10 år. Så det er veldig gøy å høre på. Veldig. Så jeg hører på dere når jeg kjører opp på det til Hamar, så hører jeg på dere. Det er kjempegøy. Det er bra oppladning til å dele ut millioner, vet du. Det er det, vet du. Da blir jeg, modus med en gang. Mm. Men da skal jeg ta min faste avsked. Og da er det veldig viktig, som jeg alltid sier, at alle må være snille med hverandre. Åh. Ja. Den er fin. Og nå var du veldig flink, Ingeborg. Vi synes du klarte deg ekstremt bra. Hva synes du, Erle? Jeg synes det var veldig, veldig fint. Mm. Da kan jeg si min faste. Ja. Vakre dame, vakre menn, vær raus. Skål. Ja, skål. Det var gode ord. Fantastisk bra sagt, det må jeg si. Ja. Men fysør dere to, altså. Jeg ler meg i hele dere. På fest, jeg skjønner det. Du skulle øppe på festen. Skulle jo det. Du kunne. Åh, ja, det var veldig irriterende. Bøtt, sånn er livet. Du hadde rullet deg rundt på gresset, holdt jeg på sted. Og gulvet sammen med oss og latter, for det var veldig gøy. Hadde vært servert sånn her der. Jeg skal lov deg, da hadde jeg vært på festen enda. Ja. Gjørselov. Skål! Skål, dere! Så kjekt!